Hei, og velkommen til Hvaler og alternativ treningsferie. Trukket jo på en stillehavsøsters, som helt normalt å gjøre. Jeg måtte sy 4 sting i foten min. Så det blir ikke noe rollkjørløping med det første. Men her har jeg satt opp en fantastisk maskin her. Hatt intervaller 5x5 i sola, og helt forferdelig. Men kommer til å bare bli så sterk i overkroppen nå. Fordi jeg hadde jo aldri stått på Ergolina hver dag hvis jeg kunne gjøre noe annet. Skal du ut og prøve løpet, pappa? Ingenting er så normalt som å arrangere O-løpet i sommerferien. Tenkte jeg skulle filme den fantastiske ingeniørkunsten. Jeg har laget en utrolig patent her. Håndtak, sokk inni, og så nytt håndtak oppå. For å unngå flere skader. Funker. Lykke til! I tillegg så har jeg blitt tante, som jeg er veldig stolt av. Så det jo fullt kjør her på hytta. Det da alle, begge brødrene mine, kjærester og da ny datter. Hun jo da en måned, så hun ikke gammel nok til å kunne bestemme selv om hun vil være med på bloggen eller ikke. Så det skal hun få lov å bestemme selv når hun blir stor nok. Men hun veldig søt. Helt objektivt, selvfølgelig. Den søteste kroppen som finnes. Helt objektivt. Prøve å følge terrengsyklister. Jeg skal ikke brekke håndledd over, liksom. Ta det litt pent. Se her. Skader. Etter å ha vært skadet, faktisk. Men nå jeg tilbake i Oslo, og det regner. Så vi skal på rulleskjemur da. Nei, det faktisk ikke derfor. Det fordi at jeg litt usikker på om jeg kan gå på rulleskje. Så skal jeg teste. Oi. Er det min? Ja. Hallo! Hei, jeg 5 minutter forsinket. Oi, det går greit. Ok, super. Den jeg på vei. Jeg gleder meg. Ja, ha det. Ha det. Ryddetype. Nei, jeg skal teste å gå på rulleskjemølla. Og da tenkte jeg hva smart det, i stedet for å gå ute. Se hvis dobbeltlands funker bedre, for eksempel. Da kan jeg kun gå dobbeltlands, ikke sant? Så, og da de tillegg regnet, så var jo det bra. Det er faktisk litt digg at det regner. For jeg har jo liksom, det har du også da, nordmannssyndromet. Som at man må være ute når det fint vær. Du må makse det. Og det veldig slitsomt i lengden når det veldig fint vær. Så i dag så gleder jeg meg til å være inne oss. Det blir digg. Jeg har ilandsproblemer. Det er kanskje når jeg ser det etterpå. Ja. Det ikke var så gærent ikke av.
Din her er ordnet uten pause. Ja. Effektivt når din er gått. Dro litt kuste. Ja. Åne. Åne pause. An auf hinter in neben, über unter vor. Über unter vor. Frischen. Hva betyr det? Det er preposisjoner. Opp, ned, på, Start livet. Start livet. Jeg må jobbe litt mer med tyskene faktisk. Vi var så godt I gang, og så skleier du. Hvis dette kameraet her hadde hatt luktesans. Oi, oi, oi. Til og med blått mulig, faktisk. Jeg skeptisk her. Åh, sjekk Mr. Match, ja. Og blue. Blue. Og så oransje og blått, det jo kontrastfarger. Og oransje sokker. Provoserende gjennomført, faktisk. I motsetning til. Xerox. Kjempeløsning på type naboene elsker oss for det så fint her at vi virkelig på en måte gjør at nabolaget blomstrer se her oi det var en digg lyd ja, der står den ja se på den fine vaskemaskinen Det kanskje en tørkerom, eller? Sjekk her. Dette her da sånn det skal ligge ledninger oppi her. Til varme. Og så skal gulvet legges oppå. Og her det gipset I tillegg. Hele andre etasjen, den andre etasjen nærmer seg. Det ikke mange layers igjen nå, liksom. Her ser man jo konturen av et hus. Rominndeling og... Her skal Trygve jobbe. Og så skal han ha dør. Så han kan lukke døren. Ikke bli forstyrret av meg. Som prater. Som forteller interessante ting. Som ingen vil høre på. Under alle disse tingene her det et veldig fint bad. Ja, vi har jo gått oss, vi blir forvirret. Ja, blind på farger. Blind på lister, blind på dører. Nei, vi har jo funnet ut av det nå. Ja, vi har funnet ut av dører. Du tenker, og jeg enig som regel. Og jeg liker jo da beige. Så vi vil jo gjerne ha ting litt beige. Men... Hvordan skal man ha forskjellige farger på forskjellige rom? Oi, så du blåser på opple. Skal man, noe I vaskerommet grønt. Kjøkkenet har en sånn grå-beige farge. Hva matcher med det? Det kan ikke vi I hvert fall. Trenger hjelp. Forvirret toner, liksom. Ja. Men det jeg har sett, det at vi har morelltre. Sjekk den hagen da. Wow. Det jo monoreller da. Ja. Vi kan gå ned og plukke litt da. Hør du en dame imponert av meg? Å nei. Se, hun ser stygt da. Fæle naboene som har treg på oppussing. Ok, men da går vi ned og plukker litt monoreller. Ser ut som det noe eple på der da. Lille der, ikke det? Alt hva vi har da. Er ikke det plommetreet, da? Det jo I vår hage. Tenk det. Ja. For et kupp vi har gjort. Fått med både epletreet og plommetreet på kjøpet. Pluss litt andre ting. Og noen vannskaler og litt forskjellig. Kan du plukke til meg også, Erik Rigold? Du, det jo vår hage, ja. Det det, altså. Vi har kjøpt oss en frukthage. Tidnes. Plommer, moreller og epler. Ferdig grodd. Kjøpet her blir bare bedre og bedre, altså. Jeg tror du liker å se de positive tingene. Det bare fortsetter å levere.
var litt positiv da. Ja, jeg er mega positiv. Viktigst at en av oss det. Den som ikke har sett alle vannskadene. Nei, det var jeg var for lav. Jeg kjøper det aldri fordi det så dyrt. Men... Jeg sier det, tror jeg. Det et kupp. Det huset her. Det et kupp. Deler av huset her. Ikke sant? Av og til så butter det litt. Men så dukker det opp en moreltre. Det er jo god, vet du. Oi. Nå sikter fast i treet her. Sjekk her. Der er det da. Kortere ut. Økologisk. Bærekraftig. Lokalprodusert. Det er jo alt som er på checklista. Mm. Og man flytter fast litt her da. Vil du komme opp i treet? Eller rekker du opp? Mm. Tenk når vi får gjester neste sommer da, når vi har flyttet inn og sånn. Så kan vi liksom invitere på morellfest. Og så på høsten så kan vi ha eplepai. Og plommeterte. Fra hagen. Åh, det voksenpoeng ass. Mm.